Og når man hører på bortforklaringen fra statsråden og hennes beskyldninger overfor Fremskrittspartiet, hvor hun selv ikke har svaret på våre utfordringer, så er det altså slik at det minner meg faktisk om en veldig kjent reklamefilm, hvor mor står og prater og kommer med en mange velmende forklaringer overfor sin sønn på en antallig fisk. Men det er altså slik at Doffen var der. Ja, Henrik Fredriksen, i dag i spørretimen så dro du fram en liten reklamefilm med Doffen har dabba. Hvorfor gjorde du det? Det med bakgrunnen i at samferdselsministeren står og prater og prater og prater og bortforklarer den store mangelen vi har på trafikksikkerhetstiltak i Norge. Og da synes jeg faktisk det er en god sammenligning. Alle forstod at Doffen var dev, bortsett fra den som hadde ansvaret i forhold til sin egen sønn. Og det er det som er tilfellet her. Samferdselsministeren, hun forstår faktisk ikke at hun har et politisk ansvar i forhold til trafikksikkerhet, og ikke minst å bygge midtdelere og motorveier i Norge. Det er det mest trafikksikre vi kan gjøre. Jeg blir ganske provosert når statsråden sier at vi bygger nye veier med midtdeler og trafikksikre tiltak. Så har vi altså nå til behandling en sak i Stortinget i Møre og Romsdal på E39, hvor vi bygger ny tofeltsvei uten midtdeler, og uten mulighet til å kunne sette opp en midtdeler. Det er ikke trafikksikkerhetsarbeid, det er noe helt annet. Dette er jo et mantra fra Fremskrittspartiet, dette med midtdelere. Samferdselsministeren hevder jo da på sin side at de tiltakene som nå gjøres har altså resultert i at dødsfallene på norske veier har gått ned. Ja, hun kan hevde så mye hun bare vil. Sannheten er det at hvis vi sammenligner oss med Sverige, jamfør folketallet, så skulle det altså ha dødd ca. 68 mennesker mindre i trafikken i Norge i år. Og når vi har en trafikksikkerhet som tilsier at det dør en plass mellom 65 og 75 mennesker for mye i Norge sammenlignet med Sverige, så kan ingen gå ut og hevde at denne regjeringen står for en satsing på trafikksikkerhet. Du stilte jo det spørsmålet til statsråden, og hva svarte hun? Nei, hun svarer som hun ofte gjør, og bare prøver å angripe tilbake med at Fremskrittspartiet ikke er opptatt av trafikksikkerhet. Vi er opptatt av at folk skal bruke sikkerhetsbelte, vi er opptatt av at folk skal kjøre etter de forholdene som er der, og de fartsgrensene som er der. Mens vi har en statsråd som bare er opptatt av at det er bilistene som har skyld i at ulykkene skjer. Du er tydeligvis ikke fornøyd med de svarene du fikk av samferdselsministeren i dag? Nei, definitivt ikke fornøyd med samferdselsministeren i dag. Det var en samferdselsminister som administrerer og som ikke har politiske visjoner og tanker om hvor man skal. Var du fornøyd med svaret du fikk? Det er sjelden vi får noe svar av samferdselsministeren, og akkurat derfor ønsker jeg også å dra sammenligninger i forhold til Doffen er dev. For noen må faktisk kle av dem de klærne de har på seg.